Det var altså oppgave 331. 331, side 81. Og da har vi en kraft på 4 newton som virker på en gjenstand med massen 16 kilo, og startfarten er lik null. Så jeg begynner med å skrive den informasjonen matematisk, eller å gjøre en tegning. Vi har en gjenstand med masse 16 kilo. Vi har en kraft som jeg kan kalle F da. Vi vet at den verdien på den kraften er 4 newton. En kraft, da er det en verdi, og det er i tillegg en retning. Vi blir ikke fortalt noe om retningen, så forløpig vet jeg bare verdien. Og så vet jeg at det er en gjenstand som har en masse på 16 kilo. Jeg passer på i samme slengen at jeg bruker S-enheter, newton og kilogram med S-enheter. Og startfarten, som vi har pleid å kalle V0, den er 0 meter per sekund. Og så er spørsmålet, hva er akselerasjon? Så her er jeg egentlig ikke i stand til å lage, eller jeg kan godt lage en tegning sånn her. Det er en gjenstand. Jeg vet ingenting annet om den ligger på noe, eller, så jeg vet ganske lite om den, og jeg vet at det er kraft som virker på den. Men jeg vet ikke helt hvor jeg skal tegne kraften ifra, så den kan, og i hvilken retning. Det kan godt være at kraften er sånn. Vi vet rett og slett ikke. Så en tegning her gir kanskje ikke så mye mening. Det eneste er at når jeg lager, hvis jeg skal prøve å tegne, så er jeg nødt til å stille meg noen spørsmål. Nettopp det her, altså, jeg setter i gang, altså, jeg skaper en refleksjon, for at da oppdager jeg at, kanskje jeg ikke oppdager opprinnelig at jeg ikke kjenner, at jeg ikke vet noe om retninger. Så da, når jeg skal tegne, så kanskje jeg oppdager at, ok, jeg vet ikke noe om retninger, jeg vet ikke om det er et underlag, jeg vet egentlig ganske lite. Så det er en litt rar oppgave sånn sett, for at vi har ikke noe sånn konkret å koble det til. Og, så vi holder oss til teorien. Og det vi ser, altså, det er en kraft på 4 newton, så vi tenker at det er den eneste kraften som virker, da, sånn som jeg forstår oppgaven. Det er den eneste kraften som virker på gjenstanden, er en kraft på 4 newton. Så summen av kreftene blir da en kraft på 4 newton. Og da kan jeg bruke Newtons andre lov, som sier at summen av kreftene, og da er det litt uheldig å bruke F som kraft her, så jeg kan kanskje bruke F her er en sånn generisk F som bare sier krefter, altså summen av alle kreftene, men da skal det for T for eksempel. Så er kraft T. Så summen av kreftene, det er T. Og det blir M ganger akselerasjon. Og det er før, altså, siden det er i vektorform, så det betyr at akselerasjon er i samme retning som T, og at verdien av akselerasjon er gitt av formelen T er lik M ganger A. Så hvis jeg snur på den, så får jeg A er lik T delt på M. Og T, det var 4 newton. Og massen, den er på 16 kilo. Så det blir en del, hvis jeg deler begge på 4, så får jeg en del på 4, så en fjerdedel, og det er 0,25. Så 0,25, og det er en akselerasjon, så det blir meter per sekund i andre. S-enheten for akselerasjon, siden jeg bare har brukt S-enheten. Så da har vi akselerasjon, 0,25 meter per sekund i andre. Det er ikke all verden til akselerasjon. Det betyr at for hvert sekund så øker jeg farten med 0,25 meter per sekund. 0,25 meter per sekund, hvis jeg ganger med 3, 0,75, altså under 1 kilometer i timen. Så i løpet av
10 sekunder, så er jeg oppe i 10 km i timen. Så det er vel svakere akselerasjon enn de fleste har når de setter seg på en sykkel. Så det, og det der er noe når jeg, det er en viktig bit, det er når jeg har svaret og begynner å prøve å reflektere om det svaret gir mening, om det kanskje er en feil, hvis, altså om det kanskje virker alt for stort, alt for lite. Og da vil jeg gjerne kommentere hvis jeg føler at det her at svaret er alt for stort, for eksempel, så prøver jeg å lete etter en feil. Finner jeg ikke en feil, så er det veldig fint å bare kommentere at det resultatet her virker ikke helt rett, og gjerne forklare hvorfor. Så det er noe jeg har kommentert i de innleveringene som jeg har fått, så jeg har kommentert noen steder på akkurat. Det er vel flere ganger at jeg har opplevd nettopp at en student har kommentert, og det gir jeg ros for. Ja, hvor stor er farta etter 4 sekunder? Så da har du skjønt at vi har en akselerasjon, en konstant akselerasjon. Jeg får ett tall for A, så den er konstant. Og det betyr at jeg kan bruke formlene for konstant akselerasjon, og det er de formlene som jeg har her. Og her er det spørsmålet i B, det er hva er farta V etter en tid på T er lik 4 sekunder. Så da kjenner jeg V0, jeg kjenner T, jeg kjenner A. Og så må jeg finne V. Så da kan jeg bruke den som er her nede. V er lik V0 pluss A ganger T. Så etter 4 sekunder, V er lik V0 pluss A ganger T. V0 det var 0. Og A det var 0,25, jeg kan skrive enhetene hvis jeg vil, gange T som er 4 sekunder. Og da får jeg 0,25 ganger 4 som er 1. Så etter 4 sekunder så er det 1 meter per sekund. Så det er som jeg sa, for hvert sekund så øker jeg farten med 0,25 meter per sekund. Så etter 4 sekunder, 1 meter per sekund, altså 3,6 kilometer i timen. Og for C-en, så skal jeg se hvor langt den har beveget seg, S, etter 4 sekunder. Og da bruker jeg for eksempel, altså jeg har vel 2 formler for S, den her oppe og den her nede. Den her oppe er litt enklere, så, og jeg har alt jeg trenger for å regne den ut, så da bruker jeg heller den. Så S, det er V pluss V0. Delt på 2 ganger T. Ja. V pluss V0 delt på 2, det er egentlig gjennomsnittet av startfarta. Eller har jeg skrevet det V0 pluss V, det gir litt mer mening å skrive V0 pluss V. Ja. V0 pluss V, altså startfart pluss sluttfart, delt på 2. Det betyr gjennomsnittet av farta mellom start og slutt, ganger T. Så du beveger deg like mye som om du hadde hatt en konstant fart. Ikke sant? Ja, jeg kan komme tilbake til det. Vi kan ta og regne ut her. 0 pluss 1 delt på 2 og gange 4 sekunder her. Altså. Ja. 0 pluss 1 meter per sekund delt på 2 ganger 4 sekunder. Det blir altså 1,5 ganger 4 og det er 2. Og det er enheten, S-enheten for strekning som er meter. Og det jeg sa, det er at hvis vi har en bevegelse med konstant fart, da har vi jo en formel som sier at S er lik V ganger T. Og hvis du tenker da at det her, det er gjennomsnittsfarten, i det intervallet fra 0 til 4 sekunder. Så hvis du tenker at det er gjennomsnittsfarten, ikke sant? Det er gjennomsnittet mellom start og sluttfart. Så det er gjennomsnittsfarten. Så da ser du at hvis du kaller VG som gjennomsnitt, for eksempel, så vil du få S er lik VG ganger T. Så det er en formel egentlig
det samme formel som for konstant fart. Du har egentlig bare tatt, ja, den formelen for konstant akselerasjon er egentlig en slags mer av, bare litt mer avansert form av den formelen for konstant fart.